Her er folkens. Da har min nye hvite svane kommet hjem på tunet, vet du. Ja, fantastisk. Og nå skal vi en liten tur med et par søte små barnebarn. Skal følge. Så gjør det. Og det blir en par timers tur på Ekebergsletta. Hvordan er det å være på bobiltur da? Veldig gøy. Ja, skikkelig gøy. Ja, det er koselig, ja. Nye bilen. Ja, tenk på det, ja. Fikk den i dag. Er det noen der oppe? Hallo! Hei! Da har vi prøvd oss på loftet. Hei! Vi ser lysene! Ja, så kult! Ja, det er kjempefint! Ja, det er flytting, vet du. For en sjau, altså. Det er greit å kunne bruke bobilen også. På siste kvelden på Ulvøya ble sankthansaften, faktisk. Vemodig. Det er brutalt, altså. Jeg er inne i krukken her. Jeg skal aldri sitte mer. Grusomt å tenke på. Og utsikten her. Skal heller ikke se mer. Det er sant det, men det er bra det vi kommer til. Her skal vi bo. Og så har vi vår lille hytte på hjul stående der. Dette er praktfullt, altså. Kan ikke bli bedre. Men det er noen småting vi mangler, da. Og nå skal vi til IKEA for å handle litt småsaker som vi trenger. Der er det greit å ha mobil, skråstrek, varebil. Og vi titter litt på både det ene og det andre. Men tar det praktiske først, det vi virkelig trenger. Gratulerer. Ja. Og så tilbake for å komme litt mer i orden i huset vårt. Ah, for en sjau, altså. Men fint blir det. Bli litt bedre kjent med hjemmet vårt på jul. Nå har jeg lyst til å vise deg den også, for den er helt lik den vi hadde, men noen ekstra elementer som er ganske viktige, og som er helt fenomenalt, spør meg. Kom igjen, bli med. Kjøleskapet, vet du. Det har blitt dobbelt så stort. Egen skuff her til brus og gode drikkevarer. Og bak her, så har vi kjøpt oss en ekstra overmadrass. Og nå er det komfort som bare det, altså. Kjøp på Dune of Norway. 1,40 ganger 2 meter. Passa helt nøyaktig. Helt supert. Bli med opp på soverommet i annet etasje. Her, vet du, dette er så nytt at vi har ikke fått av plassen engang. Men nå til helgen så skal noen barnebarn sove her og kose seg. Ja, det er morgenen, og de to minste, vet du, de nyter campinglivet. Pauline. Lager du frokost? Ja. Koselig på camping i hagen. Nå skal vi se om butikken er oppe enda. Hvis den henger en lapp her. Ja. Koster null, og butikken stenger om en time. Hallo? Ja, hallo. Hei, er butikken stengt snart, eller? Ja, om en time. Ok. Hva er det du selger her, da? Jeg selger... potetgull, moreller, eplejus, og melk, og kole. Oi! Her så det koselig ut. Natta! Natta! Nå er det like før det blir en tur. Gleder meg. Ses! Men hvor turen går, det er jeg ikke sikker på enda. Så følg med!